beveger vi oss fra en del av landet til en annen. Fra Sør-Vestlandet og til Nord-Vestlandet, hvor det blåser mye, og hvor diskusjonen om vindkraft om mulig går enda høyere enn hos oss, og hvor konsekvensen av vindkraft både for mennesker og dyr også debatteres sterkt. Og vi har fått med oss da pensjonert lege Steven Crozier fra Frøya. Der har du vært i mange år, og du skal snakke om nettopp dette, vindkraft og helseutfordringer. Og har jeg forstått deg rett, så kommer du også til å si litt om kjernekraft, så det blir spennende å høre deg. Vær så god, scenen er din. Ja, takk for invitasjonen. Det har vært veldig bra å høre på innleggene så langt. Og jeg gleder meg til paneldebatten på slutten. Som tidligere kommuneoverlege, så fikk jeg vite at i 2020 så skulle kommunen ha ansvar for støy. Og når det ble bestemt at det skulle bygges vindkraftverk på Frøya i 2019, så tenkte jeg at må jeg nesten sette meg litt inn i hva støy fra vindturbiner utgjør. Og diskusjonen om at man kunne få helseplager av den lyden som man ikke hører, altså den lavfrekvente lyden, trodde jeg ikke noe på. Men etter hvert som jeg begynte å lese meg opp og det som var publisert, så tenkte jeg, da må jeg sette meg inn i det, og så gikk jeg til det skrittet å kjøpe avansert målutstyr og har foretatt målinger, og jeg skal snakke litt om det. Når det er sagt, så skjer det ikke målinger av den lavfrekvente lyden. Det er liksom et ikke-tema. Allerede i 1910 så var Nobelprisvinneren Robert Koch advart om at støy kom til å bli et helseproblem. Og WHO har i sine retningslinjer fra 2018 om miljøstøy påpekt at det kommer til å bli en av de største miljøfarene for både fysisk og mental helse og velvære i Europa. Støy er blitt et folkehelseproblem. Stadig flere plages av trafikkstøy fra biler, tog og fly. Langvarige søvnforstyrrelser kan bli blant annet føre til fedme, diabetes, hjerte-karsykdom og depresjoner. Støy som forstyrrer nettesøvnen gir lengre innsovningstid, flere oppvåkninger og lettere søvn. Og det kan medføre medfysiologiske reaksjoner som raskere puls og høyere blodtrykk. Og den kraftigste responsen skjer når man vekkes. Støy fra tog, varmepumper, vindturbiner og ventilasjonsanlegg kan forstyrre nattesøvnen og øke risikoen for sykdom. Dette er et økende problem, og dette sa forsker Gunn-Marit Aasvang for 8 år siden under et foredrag for Norsk forening mot støy. Som jeg nevnte, det er ingen som måler lydbildet inne i husene til naboene som har plaget etter at vindkraftverket har satt opp. Man har den emisjonsmålingen, 45 decibel, beregner de seg frem til fra et punkt og tegner vindkart. Kommer tilbake til utfordringen i norsk natur på akkurat dette punktet. Og vi kjenner heller ikke utbredelsen av lavfrekvent lyd og resonans i husene. Sånn ser det ut på Frøya. Det er 2 av 14 turbiner som kom opp. Litt grann fysikk å repetere. Alt ifra 0 til 16-20 svingning per sekund kaller vi for infralyd, og det hørbare lydbildet er mellom 16 og 20. Altså barn, vi eldre, hører ikke så helt oppe. Og så over det så er det ultralyd, som flaggemus og delfiner bruker. Flaggemus i sin navigasjon. Kort om begrepene decibel A, decibel C og decibel Z, eller linjært. Her er den vi bruker som norsk standard, decibel A, og den har en filtrering på 70 decibel ved 10 hertz og 50 decibel ved 20 hertz. Decibel C tar bort noe av den lavfrekvente energien i målingene.
Dette er en kurve som ble utviklet, en decibel A på 30-tallet for telefonoverføring. Det var liksom viktig. Man trenger ikke basstoner i telefonoverføring. Det fenomenet her med en grunntone og overtoner, altså all lyd skaper overtoner, musikken som er, dere som er musikere forstår dette her, sangere. Når et turbinblad passerer tårnet, så dannes det en lufttrykkbølge, og det er grunntonen. Og hvis den er for eksempel rotasjon 20 omdreininger per sekund på gamle turbiner, de gikk så fort, så vil det passere hvert sekund et turbinblad. Og det danner da en grunnfrekvens på 1 hertz. Og da får du 2 hertz, 3 hertz, 4 hertz overtoner. Der er 1 hertz, en rød der. Interferens er et fenomen når lydbølger, dette er i vann, som viser når bølger møtes, så vil det komme ut oppstå topper. Så når lydbølgene forplanter seg i naturen, så vil det også skje refleksjoner, og så møtes de av og til, så oppstår det at man merker en høyere lyd. Det fenomenet når jo lenger bølgelengden er, jo større må veggtykkelsen være for å dempe effektivt. Fordi en 10 hertz lydbølge har en bølgelengde på 34 meter, og da krever det en 17 meter tykk vegg for å dempe den helt. Og det er det jo ingen som har, så det er avstand som gjelder. Og langbølget lyd reiser veldig langt, spesielt i vann. Valer, de har ikke veldig lav frekvent, men deres sang bærer veldig langt av sted. Når det gjelder grenser, så har jo Bayern og Polen et krav om 10 ganger turbinhøyden. I Norge så har vi hatt 400 meter, den har økt til 800 meter. Miljøverndepartementet har ikke infralyd i retningslinjene sine, og den blir heller ikke målt, det er et ikke-tema. I industrien så kaller man det for vibrasjoner. Og for vindkraftindustrien så er den beregnet, altså ikke målbar terskelverdi på 45 decibel A som årsgjennomsnitt, altså DEN er day, evening, night, altså det er vektet. Noen straffeverdier på nattestid, 5-10 decibel. Terrenget i Norge med granitt og vann har en helt annen lydighetberedelse enn Danmark, der LDN-regelverket blir utarbeidet, og det er den vi bruker. Jeg kommer litt tilbake til utfordringen med det. Dette er ganske interessant, hvordan industrien møter krav fra fagmedisinsk miljø. Det skjedde etter råd fra dansk medisinsk fagmiljø i 2011. Og da skrev Vestas-direktøren til DEPA, Danish Environmental Protection Agency, og sa at det er ganske enkelt ikke teknisk mulig å begrense infralyden. Det økte avstandskrav til boliger kan ikke oppfylles, mens vi opprettholder et tilfredsstillende forretningsresultat for investorene. Og det er helt riktig. DEPA ga seg og valgte i stedet mindre strenge standarder som sannsynligvis er blitt kopiert i andre land. Fordi det er praktisk umulig å dempe infrastøy fra å trenge inn i hus nær vindkraftverk. Turbinblader i bevegelse i det perifere synsfeltet, det kan skape en frykt- eller flyktreaksjon. Og vi snakker om den aksen her som gir en stadig forøkt beredskap med høyt utskillelse av adrenalin og kortisol. Og folk tilpasser seg ikke vindturbinstøy. Man blir tvert imot sensibilisert og tåler mindre over tid. Og støyen oppleves da 4 decibel høyere enn det den faktisk er. Her er grevling, ikke i taket,
men ute i engelsk natur. Og det er en studie som ble gjort over 3 år av grevlinger som bor nær vindkraftverk. 1 kilometer og 10 kilometer unna. Og grevlingene som var innenfor 1 kilometer, de hadde nesten 3 ganger forhøyet nivå av kortisol i forhold til de grevlingene som bodde 10 kilometer unna. Og de er ganske stedbundne, de vandrer ikke. Stressnivået var like høyt etter 3 år, altså det er ingen adaptasjon, ingen tilvenning. Hvordan det er for mennesker, det vet vi ikke, det er ingen studier som har gjort på det. Her er bildet på Frøya. Det er ca. 600 meter til nærmeste turbin. Og jeg skal spille av litt lyd som skal være 45 decibel. Det er liksom det vi skal kunne tåle over tid. Så hvis vi er helt stille, så har vi en lydmåler og kalibrerer det. Dette skal vi tåle. Dette er 45 decibel. Det er frekvensspektret. Det er 45 decibel. Det er ikke foretatt helsekonsekvensutredninger av summen av belastningene fra hørbar støy, altså den som vi hørte nå, infrastøy, høyintense lysblink om natta fra turbintårn. Er de over 150 meter, så blinker de. Er de under 150 meter, så er det rødt lys. Du blinker litt da, men det er da hvis turbinbladet passerer og vi er i riktig retning. Skyggekast fra, eller syn av bevegelige turbinblader. Bisfenol A er et tema som ikke har vært belyst noe særlig. I forkant av vindkraftkonsesjonene som NVE har gitt. Og da har de brutt norsk lov. Å få et vindkraftverk der bolig eller hytte beskrives av folk rundt om i verden som har flyttet inn i tivoliområdet med kontinuerlig støy og vibrasjoner, blinkende lys og svære snurrende flater. Noen vil helst flytte, men tap av eiendomsverdi hindrer dem. Aktuelle helsekonsekvenser har knyttet opp søvnmangel, hjerterytmeforstyrrelser, økt blodtrykk, stress og depresjon. Og så kan vi si, jeg kommer til dette her. Ja, men når vi snakker om det, jeg som doktor snakker om dette, så påfører jeg folk helseangst. Ikke sant? Jeg maler fanden på veggen. Heldigvis så er det ikke alle som reagerer på det. Det er ca. 1 av 5. Jeg kommer litt tilbake til det tallet. Jeg kan tenke litt på det. Vindkraftkonsesjonene i Norge er gitt uten at forholdene er konsekvensutredet med helsefaglig kompetanse. Dette til tross for at KU-forskriften samt forskrift om miljøret til helsevern setter krav om det. Det er der de bryter norsk lov. Og NVE forholder seg kun til 45 decibel A og 8 timer med skyggekast som grenser for tillatt forurensning fra vindkraftverk. Det er Sonja Børkne som sitter i folkehelsegruppa sammen med meg i Motvind. Som har egentlig som sagt, ja men, de bryter jo loven, ikke sant? Det er at det ikke tar i helse, at det ikke har vært noen helsekonsekvensutredninger. Vi stoler jo på at myndighetene utreder alle ting. Og så spør vi hvem er det som passer på at de etatene skal gjøre det de skal gjøre. Altså, hvem sjekker at helsedepartementet sjekker at OID gjør det de gjør? Og svaret er, det vet vi ikke. Det fikk vi nylig svar på. Altså, da er det Riksrevisjonen. Sånn ser det utstyret ut. New Zealand som produserer. Det er lager lydfiler som er tid- og stedslåst, så man kan liksom etterprøve og si det var det som skjedde der og da. Sånn ser Hitra ut fra Sula, den ytterst på Frøya. Det er litt, jeg kommer til det, for det er litt spesielt fordi det har kommet vindkraftverk på Hitra i 2004. 25 mindre turbiner. Og så kom det nye i 2019. Hitra 1 og 2.
rotorsveip på flaten på de nye turbinene hadde økt, altså doblet, til 10,7 mål i forhold til 5,3 mål. Og dette er et viktig poeng. Dette er bare en kurve som viser at når turbinbanelengden øker, så øker også støy. Støymåling i desember 2019 hos en frisk person i 40-årene som er sensitiv for støy fra ventilasjonsanlegg i bygninger, flyttet dit for å komme vekk fra bråk. Personen har bodd 9 år, 10 kilometer fra Hitra 1 vindkraftverk, med 24 mindre turbiner uten plager og positivt innstilt til vindkraft. Plagene oppstod da 26 nye turbiner med dobling i sveipeflaten ble satt i drift om høsten 2019. Jeg sover ikke flere netter på rad når det blåser medvind og søker da tilflukt lengst mulig bort. Og så setter seg i bilen og kjører. Drar fra øya. Jeg går opp og leter etter lastebåten på sjøen som ikke er der. Dette er et lydgraf når det blåser utendørs, ikke nær vindturbinen. Dette er 3 hertz 6 oppover, og dette er decibel. Linjært, ikke decibel A, men decibel lin eller decibel Z. Sånn ser det ut. Dette her er overtonene. Det er stor pulsbredde, 27 decibel opp til 63. Her ser du fremstilt hvordan lydbildet er på soverommet til denne personen. 0,16 hertz, 22 hertz på den aksen her. Og dette er sekunder, 10 minutter cirka. Du gjør lydmålinger i 10 minutter. Og dette er decibel Z, 110 decibel. Det ser ut som hesjer. Dette her er overtoner. Altså det er turbinbladet som sveiper forbi, lager en trykkbølge, og så er alt dette her overtoner oppover. Det er tydelige overtoner og resonans, altså rom fungerer som en gitarkasse. Fordi vi må gjøre samtidig måling, det er to kanaler, og dette her er utendørs, samtidig som dette her. Og du har ikke denne her resonans og overtonene ute. Så kan man si, ja, ja, altså vi har jo infralyd i kroppen, hjertet lager infralyd, tarmene. Men det er en ny form, den rytmiske hele tiden. Man snakker om kinesisk vanntortur. De fleste reagerer ikke på dette her, heldigvis. Men ca. 20% gjør det. Og for meg som doktor, hvis 20% av mine pasienter har et eller annet som gir dem helseutfordringer, så må det gjøres noe med det. Dette var Frøya, kjærlighetsstien, og sånn så det ut når vi fikk turbinen på plass. Du ser litt sånne hvite blink, der lyser de. Her kommer vi over på et annet tema. Det var en tysk indremedisiner som var på webinar på, som Forening mot støy hadde for et par måneder siden. Og han skriver, støy kaster hjertet ut av rytme. Med et økende støynivå øker også forekomsten av atrieflimmer. Forskere fant at forekomsten av atrieflimmer hos personer med ekstrem støysjenanse øker til 23%, sammenlignet med 15% uten denne miljøpåvirkningen, sier Dr. Thomas Münzel. Her målte jeg hos en kvinne på Hitra. Så dette er ikke mine pasienter, men jeg har lov til å anonymisere og snakke om det. 8,5 kilometer fra vindkraftverk. Føler at det bulder over senger og dirrer i kroppen. En vaskemaskin som durer i fjerne. Utslitt om morgenen. Atrieflimmeret oppstod etter at Hitra 2 vindkraftverk ble utvidet med 26 turbiner. Altså igjen den doblingen altså i sveipeflate. Slik er
grafen på hennes soverom og ute. Du ser at det er mye mer lydenergi som blir registrert på soverommet enn ute. 23 decibel fra bunn til topp i 2 hertz her. Soverommet fungerer som en resonans. Det er ingen annen fysisk forklaring på hvorfor det skal være mer lydenergi inne i rommet. Personen hadde normal hjerterytme med opphold borte fra huset, men fikk tilbake invalidiserende atrieflimmer 5 ganger etter hjemkomst, som måtte behandles med sånn strømstøt. Hun gjennomgikk et hjerteinngrep, og det hjalp, og den forsvinner noen dager uten behov for nødt strømstøt når hun forlater øya og flykter til barn her sørpå. Dette er en single case, ikke sant? Vi kan alltid snakke om en person. Det betyr ikke, det er en person, that's it. Har det altså årsakssammenheng med vindkraftverk? Det vet vi ikke. Er det grunnlag for helsekartlegging av folk som bor nær vindkraftverk? Ja, jeg mener det. For å vite, vi vet ikke. Vi vet ikke nok. De som bor opp til 10 kilometer fra vindkraftverket på Hitra og fikk nyoppståtte helseplager, er folk som beskriver seg selv som høysensitive. Og ca. 15-20% av befolkningen er høysensitiv. Og det er noe man kan vise sånn, genetisk. Man gjør ikke som en blodprøve, men man har funnet at det er et genetisk belegg for å, si, for å vise at det er det, hvordan neurotransmittere håndterer signaler. Og da er spørsmålet, er det kun de høysensitive som får helseplager av vindturbinstøy? Det vet vi ikke. Det er ingen studie på det. Er det de samme personene? I en finsk pilotstudie, så altså det er begrepet nocebo, at folk tenker seg syke. I den pilotstudien rundt 200 personer i 2016-19, så var det kun 5% som henførte sine helseplager som var oppstått til at det kunne være vindkraftverk. Altså det var en åpen studie, det var ikke nevnt at vindkraftverk var spørsmål. Nå vil det være vanskelig å ha en tilsvarende studie, for det er såpass mye fokus på det. Men det er som sagt en pilotstudie. Vi kommer til en annen finsk studie om infrastøy. Her ser vi NVE-direktøren, tatt fra Dagens Næringsliv. Og han spør, hva er velferdstapet ditt ved den vindmøllen der borte? Når fordelen er større enn ulempene, sier Kjetil Lund i 2019. For veldig mange så er eiendomsverdien gått ned, men de vil ikke snakke så høyt om det, for da går det kanskje ytterligere ned. Et av folkehelselovens 5 grunnpilarer er føre-var-prinsippet. Bevisbyrden for helseplager ligger ikke hos naboene til vindkraftverk. Og vindkraftindustrien har ikke vist at deres produkt, som er stadig større vindturbiner, ikke skader helsa til de som bor nær vindkraftverk. Og på samme vis som var med asbest, man visste det lenge, men gjorde ingenting med det. Det gikk mange år. Tobakk er et annet eksempel. Klagene på vindturbinstøy i Tysvær blir av OED besvart med en finsk studie fra 2020, der plagede naboer til vindkraftverk lyttet på 10 minutters lydopptak av infralyd fra vindturbiner. Altså det var maksimal lyd tatt opp over et år, og så fikk de høre det i et rom. SINTEF viser også til den samme studien i 2022 i år. Og når folk ikke kunne angi at, om det var vindturbinlyd som ble avspilt, og når de heller ikke fikk puls- og blodtrykkstigning eller økt svett i hendene, altså konduktans, så konkluderte studien med at infrastøy fra vindkraftverk ikke har en helseskadelig effekt. Og det er fint. Det er en studie som viste når de lytter på i 10 minutter, så hadde de ikke noe fysiologisk effekt. Og at plagene sannsynligvis var innbilte. Og studiedesignet kan sammenlignes med å vise at å røyke en sigarett eller to gir grunnlag for å hevde at tobaksrøyking ikke gir kols. Og det er svært bekymringsfullt at OED og SINTEF uten helsefaglig kompetanse baserer sine konklusjoner om helseplager fra vindkraftverk på denne 10 minutters lange lyttetesten. Og ikke på undersøkelse av støy på helsen i
til plagede vindkraftverknaboer. Vindkraftutbyggerne betaler norske innbyggere for å leve med helseskadelig støy, og folk har gitt fra seg mulighet til senere å kunne klage over støyen. Om de skulle selge eiendommene sine, kan nye eiere heller ikke klage. OED beskriver dette som en privatrettslig avtale. Vi skrev et brev, åpent brev til Bent Høie, og det sto i VG, og vi har ikke fått noe svar på det. Men det er ulovlig, altså avbøtende tiltak, det innbefatter ikke økonomisk kompensasjon. Det skal være avbøtende tiltak, altså at man skal gjøre noe med bygning, eller, men ikke bare betale penger. Kommunelegene med ansvar for støy siden 2020 står alene og ber om studier, og HOD har hittil ikke ønsket å møte Folkehelseutvalget i Motvind Norge. Vi håper at vi kommer i gang. Og det er en omfattende kunnskapsmangel for hvordan vindturbingenerert støy brer seg i den norske naturen. Det er kjent av NVE allerede i 2017 og SINTEF, også i denne rapporten som jeg refererte til, hvor de også bringer frem den finske lyttetesten. Men det mangler metoder for å vurdere sum og kumulative virkninger, og det er usikkert om hvilken kompetanse som trengs for å kunne gjøre de riktige vurderingene i forhold til helsekonsekvenser. Hvordan kunne det gå så galt? Vedlegg til høringsuttalelse til forslag for veileder for utredningsinstruksen på folkehelseområdet. Et dokument om hva som skjer når organ ansvarlig for å kontrollere at alle utredninger er på plass feiler. Utredningen mangler helt eller delvis, og kun et utvalg lover og forskrifter følges, skrev Motvind som et høringsinnspill i november. Og NVE skriver i mai 2022, forskrift om miljørett og helsevern skal sikre at det gjøres en helhetlig vurdering av helse, og i en slik vurdering skal det vurderes om summen av flere miljøfaktorer gjør at det planlagte tiltaket kan få en helsekonsekvens. Og det midlertid er ikke helt avklart hvordan en slik samlet vurdering skal gjennomføres, men det er ingen helsefaglig kompetanse som er trukket fram i forslaget. Støyretningslinjen i Norge bryter med EUs Strategic Environmental Assessment Direktiv, SEA, og det foreligger dom fra Belgia og Nederland om deres støyretningslinjer som ikke har tilpasset nasjonale forhold slik utredningsforskriften krever. Norge har i sine konsekvensutredninger for støy basert seg på dansk flatt og dempende landskap, og ikke på norsk natur med hardt fjell, vann og dalsøkk, med masse, den har kjørt som barn gjennom Sør-Vestlandet, men jeg husket ikke at det var så mange dalsøkk. Altså, det er masse sånn konkave og konvekse fjellformasjoner som sender lyden i alle retninger. Er det noen som tror at de norske støyretningslinjene er lovlige i EU, hvis du kommer til doms? Sånn ser vi ut på Frøya. Arnestedet til motstanden. Dette er Nessadalinger. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Da har du tatt oss inn i vindkraftlandskapet. Takk. Jeg er selv familieopprinnelse på Smøla, så vi kjenner noe av det samme derfra. Ja. Takk skal du ha. Tusen takk. Det var spennende å høre.